Jeg døper deg, RS Isvekteren. Må hell og lykke følge deg og ditt mannskap i din ansvarsfulle gjerning. Redningsselskapet er en viktig samvirkeaktør for politiet i redningsarbeidet. Og sånn sett å kunne få lov til å gjøre en liten hjemtjeneste, det er veldig hyggelig for meg. Vi er heldige i Innlandet. Vi har altså ikke fått noen statsråd. Men det er ingen andre i Norge som har en slik båt som vi nå skal døype. Så noe har vi å være stolte av her i Innlandet. Ja, vi ser jo at det mangler noe på Mjøsa. Og vi ser at aktiviteten på og rundt Mjøsa er vært veldig stor på vinterstid. Og vi har Mjøsvekteren, men den opererer jo bare i vattnet. Så når vi så at dette var en mulighet for å skaffe seg en slik båt og hit, så tente vi på det med en gang, og både Hedmark og Oppland var enige om at dette slår vi oss sammen på, for dette skal vi få til. Vi kan redde flere liv, hjelpe flere mennesker på Mjøsa med denne farkosten. Båt svever, jeg er ikke helt bestemt oss enda for hva det skal hete, men det er et fantastisk verktøy, og vi får samhandling. Norges beredskap er jo tuftet på samvirkeprinsippet, og at det er et samarbeid mellom offentlige etater og frivillige. Og sånn sett så er jo dette her et godt eksempel på akkurat det. Og det er det som er et av hovedprosjektene til Redningsselskapet, å sørge for at samhandlingen fungerer, at alle aktørene gjør det de skal når det er en hendelse. Det er et spennende bidrag, og ikke minst så er det spennende fordi det genererer ny frivillighet. Man ser at utstyr betyr utrolig mye for å få inn ny frivillighet, og denne båten har faktisk vært med å bidra til det. Det er et konsept vi ønsker å utvikle. Det er et resultat av hard jobbing, nytenkning, innovasjon, kreativitet. Vi har aldri gjort dette før i vår 128 år lange historie, så dette er virkelig nyskaping. Med ett mål for øye, vår visjon, ingen skal drukne.